President, bare noen få bemerkninger, særlig til Arne Haugens innlegg, for det forklarer også litt vår posisjon til dette. Når Haugen og Arbeiderpartiet sier at dette handler om hvordan markedsregulering skal foregå, og hvem som skal gjøre det, så har jeg ofte et inntrykk av, president, at det handler mest om det siste, og mindre om det første, altså hvem som skal gjøre det. Og det er jo det som ligger til grunn for vårt forslag, president, nemlig å gå inn og se på hvordan dette virker, og om det er riktig i markedet, og om aktørene er tjent med dette. Så påstår også Haugen, slik jeg oppfatter det, at vi har sagt at dette gir dagens forvaltere av markedsreguleringen et annet innsyn. Det sier vi ikke. Det står i merknaden her at det kan gi forvalterne et annet innsyn. Det er hele saken. Det at man er usikker på om det kan gi noen et annet innsyn i markedsutsiktene og i markedsbalansen, samtidig som man da både tidsmessig og strategisk har muligheten til å velge reguleringsstrategier og reguleringstiltak. Selvsagt det beste for det man er satt til å forvalte, men kanskje også, president, med et sideblikk på hvordan det slår ut for ens egen virksomhet. Og så er det ikke slik, president, at opposisjonen er helt uformuende i å forstå hvordan dette fungerer. Vi er klar over at bøndene betaler dette. Vi er klar over at det er regulert av Omsetningsrådet. Vi er også klar over hvem som bestemmer i Omsetningsrådet. Og så spør Haugen til slutt, dette er ikke noen sånn kritikk av Haugens innlegg, men det passet så godt med mitt eget innlegg å ta disse sakene som han tok opp. Han sier nok så sangvinsk at kan man tenke seg noe mer rasjonelt enn at landbruket selv regulerer dette? Nei, kanskje ikke, men det vet vi ikke, president, og det er nettopp derfor vi har fremmet dette forslaget, som nettopp ønsker en gjennomgang av hvordan disse reguleringsordningene fungerer for hele verdikjeden, og eventuelt da fremme forslag til endringer som tar hensyn til forbrukerne, til å fremme lik konkurranse og til å motvirke ulike maktforhold mellom aktørene i næringen. Og det er et poeng, og det er jeg helt enig med Arne Haugen i, at vi har hatt smørkriser, vi har hatt oppregulering av melkekvoter i vinter på grunn av mangel på melk. Nå meldes det at markedsregulator igjen ønsker å få hevet kvotene. Jeg har ingenting imot det, men det sier meg en ting. Og det er at det blir stadig mer uoversiktlig i dette markedet. Man greier å se bare noen måneder frem, så må det nye tiltak til. Og da kan jo spørsmålet for eksempel være, har vi da en regulator som går inn, president, og ser på de mer fundamentale, underliggende forhold i markedet, ikke den melken som skal komme om bare litt, men hva kommer til å skje på ganske lang sikt? Og slike ting kunne komme frem hvis vi fikk en slik gjennomgang som vi spør om. Det ville være, tror jeg, også noe som kanskje regjeringen ville være tjent med. Kanskje fikk vi de svarene som regjeringen ønsker. Kanskje fikk vi noe annet. Og så er man ferdig med den diskusjonen. Nå hviler en usikkerhet rundt dette. Jeg tror ikke vi har sett det siste av usikkerheter fra markedsreguleringen. Det vil komme mer, og jeg tror vårt forslag som nå blir nedstemt, det tror jeg vil bli ganske aktualisert etter hvert som tiden går. Takk, president.